Velkommen til torsdagsklubben, direkte fra Smuget i Oslo. Ta godt imot kveldens programleder, Silje Stang. Velkommen til torsdagsklubben, direkte fra Smuget i Oslo. I kveld får vi besøk av programleder Fredrik Skavlan og advokat Ellen Holagran. Men først, som alltid, våre faste klubbmedlemmer. Her Thomas Gjertsen. Hei. Hei. Har du hatt en fin uke? Ja, sånn passe. Det har vært litt dårlig stemning på TV 2 denne uken her. Takket være Gerhard Elskog. Det var jo 5 millioner rett ut av vinduet, det. Så nå må vi ha TV 2-julebordet på McDonald's. Men det vel andre ting i denne saken her som verre enn dette? Ja, nå føler jeg liksom at vi kan stille spørsmålstegn ved alt Gerhard Elskog har gravd fram tidligere også. Så nå har liksom mitt verdensbilde blitt helt skrudd, det nå. For alt vi vet nå, så kan du til og med at Jan Simonsen ikke homo også, så det Jeg la merke til en ting etter at den dopingskandalen her kom opp nå, at rikets tilstand har endret litt på egenreklamen for programmet sitt som går her på TV 2. Det synes jeg var en veldig god idé. Tenkte vi kunne ta en titt på det. Norge ikke som du tror. Men ikke helt sånn som vi tror heller, da. Rikets tilstand her på TV 2. Vi skal ha inn vårt andre faste klubbmedlem. Her Otto Jespersen. Hei. Ja, har du hatt det fint siden sist da? Åh, helt fantastisk. Bra. Det er liksom en fin periode fremover nå, men jeg er liksom begynt å sysle med litt julegaver og litt baking og litt sånne små ting. Men jeg vet, jeg er liksom litt opptatt av å få frem her, bare for liksom nyansere litt bilder av meg selv, og det er jo at jeg synes det er veldig gøy med julegaver til barna mine. Så jeg driver og sysler med det om dagen, og jeg pleier ikke å bruke så veldig mye penger på innhold i gavene, men jeg gjør meg veldig, veldig flid med innpakningen. For jeg synes det er så gøy å se skuffelsen i ansiktene deres når vi pakker opp. Det er jo meg, ja. Men jeg vet at TV2-skandalen har gitt gjort litt ekstra inntrykk på deg. Den var røff. Nå har vi hatt 2 dopingskandaler på ganske kort tid. Først hørte vi på oss Bonnevik, og så hørte vi på oss Skiluta. Men for min egen del, så må jeg si, heldigvis, så gjorde jeg en skikkelig research på forhånd. Så jeg slapp å gå i bare, sånn som Gerhard Helskog har gjort. Og en annen viktig forskjell mellom de to skandalene er jo at når det gjaldt Bonnevik, så var det jo overhovedet ikke prestasjonsfremmende. Det var jo helt åpenbart. Hva synes du om måten Gerhard Helskog har taklet denne saken på da? Nei, jeg synes jo den har vært grei. Han måtte jo ut og vifte litt med det hvite flagget. Det var ikke til å unngå, men jeg synes kanskje han har lagt seg litt vel flat. Man kan legge seg på fortauet uten at du ser så mye at rumpa hans går over til filmen en gang. Det var en greie nå. Det var i forbindelse med Nobels fredspriskonsert som skal avholdes nå 11. desember. Så var jo Helskog... Eller, der synes jeg kanskje han har vært med å strekke seg litt vel langt. Jeg skjønner jo at han vil nå et utenlandsk publikum for å virkelig legge saken død på verdensbasis. Men hvis du ser på plakaten for Nobelkonserten her, så er det masse flotte artister med. Det er jo Anthony Hopkins er med, vi har jo Carlos Santana, vi har Willie Nelson. Og så har vi Gerhard Helskog som skal be om unnskyldning i pausen. Så det tror jeg blir et tett og fint show. Men du har jo også engasjert deg i forlike mellom kanalen og skidretten. Engasjert. Jeg har jo i hvert fall registrert at det er ikke nok å bare punge ut med 5 millioner og tro at saken er død av den grunn. Man er jo nødt til å gå litt lenger, og Rikets tilstand har jo laget en rekke helsides annonser som de skal ha i de største avisene i Norge. Vi kan se på en av de annonsene.
pissa trengt. Bare piss på meg. Vår første gjest selveste kronprinsen av NRK. Ta godt imot Fredrik Skavlan. Takk. Ja, du rundet nylig 100 fredagskvelder med først og sist. Blir det 100 til? Jeg håper det. Ja. Det skal ikke stå på meg, egentlig. Det er jo en glede å få gjøre det programmet. Det er jo en fin jobb. I morgen har vi Tom Jones. Oh. Det er jo gøy. Det er fin jobb, det. Altså, jeg er fornøyende, ja. Det er det. Ellers så har du akkurat kommet ut med boken 100 ting å gjøre før du dør. Ja. Den har jo blitt godt mottatt og vel allerede solgt i 12 000 eksemplarer. Det må jo være stas. Ja, kan jeg holde den opp? Gjerne. Det er lov det her. Ja. Du må holde den litt høyere, ellers så ser man den ikke. Sånn, ja. Sånn ser den ut. 12 000 er jo, det høres jo mye ut, egentlig. Det gjør det. Jeg føler at, jeg regner på det, vi hadde 1,2 millioner seere på først og sist her for en uke siden. Det er altså 12 000 er da 1% av de som vågte å kjøpe boken. Jeg opplever det ikke som en rungende tillitserklæring, men... Du har ikke vist den fram i programmet ditt? Nei, jeg har ikke fått lov. Prøv det. Så det... Vi ser det bare går rett og slett med en gang. 100 ting å gjøre før du dør. Jeg tenkte jeg skulle gi den til bestemoren min på 90 til jul, jeg. Bare for å stresse henne litt. Stresse henne skikkelig. Skal du på en signeringsturné nå for jul, da? Jeg skal på signeringsturné. Det er Trondheim, Bergen, Strømmen Storsenter. Ja, jeg skal det. Jeg må det. Har du planlagt noe, da? For Jon Almås reiser, eller promoterer boka si med et vaske- og strykershow. Har du noe PR-stunt på gang? Vaske- og strykershow, tenkte jeg, egentlig. Men ja, Jon Almås sin bok handler jo faktisk om det å vaske og stryke, da. Ja, men jeg føler jo på en måte at altså, vaske og stryke show funker uansett hvis det er bra, altså et bra vaske og stryke show, synes jeg. Det tror jeg går greit. Ja, det er forleggeren som legger opp alt dette her, da. Men jeg tror det blir det. Okay. Noe helt annet. Forrige program så var jo Espen Eckbo på besøk, og da benyttet han anledningen til å... Ja, mer enn ymte om at du har ligget med bare 5 kvinner. Hvordan reagerte du på det utspillet? Så han sa tallet? Han sa tallet, ja. Nei, altså... Det synes jeg er vanskelig å kommentere, da, men jeg opplever på en måte selv da, at... jeg vet ikke, dette er en sånn følelse jeg har, da, som jeg har hatt lenge nå. Det at jeg alltid representerer NRK. Egentlig i et hvert henseende, da. Også de 5 gangene, hvis du skjønner. Og at... Og da... Ja, det jeg vil gjerne at NRK skal kunne stå inne for det jeg leverer. Så det... Jeg tror ikke P4 hadde vært så veldig fornøyd hvis de fikk vite at du har ligget med over 100 heller, Silje, så det er ikke så... Men Fredrik, du har jo også vært singel i perioder. Har du aldri latt deg friste av et kvinnelig bekjennskap til en lettsindig stund? Ja, nå er jo ikke det å være singel, da. For meg så er singel alene. Det er jo ensom. Solibat? Ja, det er singel for meg. Så da har jeg vært singel. Akkurat. På en måte, i de periodene. Ja, vel. Så det har jeg valgt, da. Men du har jo ikke alltid vært like medievant som i dag. Vi skal få se en ung Fredrik Skavlan debutere i ungdomsprogrammet Diskoteket. Der de snakker om råkjøring, og dette er på NRK. Du hadde han oppe der. Vær så god. Jeg tror man egentlig må prøve alt mulig, liksom. Mest mulig. Det man kan ha råd til. Men jeg tror egentlig at ungdom har et nærmere forhold til lappen sin og til penger enn de har til døden og invaliditet. Så jeg tror kanskje at noe som også har vist seg, at det hjelper med veikontroller, det hjelper med når politiet settes inn. Jeg tror lensmenn burde settes inn, som kjenner lokalmiljøet og så videre. Jeg tror. Takk.
Invaliditet. Men du har klokketro på at lensmenn bør settes inn. Ja, lensmenn, eventuelt byfogd, et eller annet sånt. Sett deg inn. Men lensmenn må inn. Men du så jo veldig alvorlig ut. Var du nervøs her? Jeg husker ikke. Jeg tror ikke jeg var så nervøs, egentlig. Jeg tror det var først og fremst det at jeg hadde en sånn idé om at det var bra å være sur. Hvis du er sur på TV, så det er troverdighet. Sur er troverdighet, ikke sant? Altså, det var redd for å være blid, da. Du har fått beskjed om å være sur av ledelsen i NRK? Ja, det er den første beskjeden du får når du kommer inn døra. Vær sur, da tror folk på deg. Jeg fikk beskjed om å være sint, men jeg kan være... Vi må få inn vår siste gjest. Hun kommer rett fra Advokatforeningens årlige styremiddag på Continental. Ta godt imot Ellen Hola Grandnes. Velkommen. Hei, Ellen. Hei. Velkommen tilbake. Takk. Ja, fikk dere noe godt å spise til middag da? Nå er jo advokater veldig opptatt av å være ansvarlig og nøkterne mennesker, og vi fikk noe godt å spise. Vi delte et par pizzaer, grandiosa, og litt lagerøl. Så når jeg ravet når jeg kom inn her, så er det helt tilfeldig. Ja. Vi skal ha McFeast-meny med liten drikke, så... Vi skal det. Ja, men da blir det hele aften. Ja, det blir veldig hyggelig. Ja, det blir kos. Men dere kjendisadvokater, jeg har jo ikke akkurat ord for det, på dere for å spytte i glasset. Var det noen skandaler under oppseiling da det gikk? Det var et par små tilløp til situasjoner som jeg tror kan ha utviklet seg heldig, men jeg har jo ikke full oversikt i og med at jeg sitter her. Men jeg regner med å høre etter. Hvilke situasjoner snakker vi om? Altså, nå har jeg også taushetsplikt, så jeg kan ikke legge ut om dette. Det ville være veldig illojalt. Men det var lovende ting på gang. Det er alt jeg kan si. Det er første gjesten som har kommet rett fra julebord og på TV. Det har vi aldri hatt før. Jeg ble litt nervøs. Men altså, du kan gjøre hva som helst for å komme på TV. Altså, det, eller jeg husker da jeg jobbet i avis, hvertfall, så skulle jeg en gang intervjue Ellen for Dagbladet. Og da kunne hun egentlig ikke, da. Hun hadde en veldig sånn full dag. Så hun, det gikk dessverre ikke, men hun ordnet det til, da, sånn at jeg fikk et intervju klokken 05.30 om morgenen. I Roma? Og da husker jeg at da tenkte jeg at det er enten så har hun en veldig underlig døgnrytme, eller så er hun jævlig PR-kott, så jeg vet at hun er to. Jeg ordner det, 05.30. Det var veldig hyggelig, da. Det var kjempehyggelig. Ja, hvilke av de to er det? Du skal borre litt på det. Hun er småfull, du må ikke plage henne. Hva mente hun da? Hva sa du? Snål døgnrytme eller PR-kåt? Ingen av delene. Kombinasjon? Ja. Ja. Men du var jo tidligere sjef for ordenspolitiet. Nå er du forsvarsadvokat. Blir du aldri lei av kjeltringer? Nei. Kjeltringer er ikke lett å bli lei av. Det er atskillig lettere å bli lei av streitefolk, for å være helt ærlig. Kjeltringer spenner jo over ganske stort spekter. Så jeg blir aldri lei av kjeltringer. Hva er det som er så fascinerende ved kjeltringer? De spenner over et stort spekter. Sa du det? Du prøver subtilt som vanlig å få meg til å gå videre, eller? Nei, jeg bare refererer det hun sier. Ja. Og du spenner ikke over et så stort spekter, nei. Men... Da har vi alle på plass, så vi kan sette i gang med diskusjonen. Tidenes medieskandale ryster landet. Denne uken måtte TV2s sluggerjournalist Gerhard Helskog besøke uthengt OL-lege med blomster etter at dopingpåstander i rikets tilstand gjorde uopprettelig skade mot norsk skiidrett. En sønderknust Thomas Alsgaard sier han ikke tilgir TV2, og forsker Ragnhild Mølster mener Helskog kan være farlig. Ja, Fredrik, har det vært høy stemning i NRK etter TV2s svarte dag? Nei, det har det ikke vært. Det er ikke skadefryd. Det føler jeg ikke er... Det er ikke NRK-stil. Det er fremme der. At vi drakk champagne den torsdagen var egentlig en tilfeldighet. Jeg skal ikke slå dere så jævlig på brystet. Jeg har hørt at Anne Grosvold jobber med et lignende program nå. Så det skal handle om doping blant de virkelig gamle gutta. Arbeidstitelen Hallis Jallis og Narkokupperen. Cola-kupperen.
Fredrik, du har jo nærmere 20 års fartstid som journalist. Hva den verste tabben du har gjort? Nei, jeg vet ikke. I ettertid så kan jeg i og for seg si at altså, da jeg var ganske ung og veldig eplekjekk og skrev TV-anmeldelser, så gjorde jeg en del tabber. Da, blant annet avskrev Tore Strømøy som en døgnflue. Det har jeg jo fått kjenne på etterpå, så det noen sånne ting. Ellen, er du enig med medieforskeren som sier at Hellskog kan være farlig? Nei, vet du hva? Jeg er veldig opprørt over disse angrepene på Hellskog. Altså, jeg synes, tenk på altså, hvilken knalltøff hverdag en journalist har. Han har deadline, og han står på dette kravet om at det han sier skal være sant i tillegg til alt annet. Jeg synes jeg helt meningsløst. Ja, altså, det mener jeg oppriktig. Det mener jeg helt oppriktig. Altså, her er det, du skal tenke litt mer på journalisten som en kunstner, og det er snakk om en jævla god historie, og du kan jo ikke bare... Og, altså, hvordan skal det ende med journalistikken da? Altså, hvis du skal begynne å kreve at ting er sant, jeg synes det er helt pillerått. Det er veldig bra, det er veldig sant. Det er veldig sant som det er. Det er en poetisk sannhet i journalistikken, for det holder. Så er det urettferdig. Det, det er ingen som forlanger at, liksom, at bildene til Picasso, det er ingen som forlanger at det skal være likhet. Disse damene han maler, de har en arm her og en pøp ned på kneet og sånn. Det er ingen som kritiserer han av den grunn. Hvorfor skal man stille et sånt krav til TV-program når man overhovedet ikke stiller samme krav til løshalsavisene, for eksempel? Ikke sant? Ja. Jeg skjønner ikke. Jeg synes det er fryktelig urettferdig, og jeg synes det er leit at han har lagt seg flat. Han skulle bare avvist totalt... Hele problemet. Stopp på sitt, bare hold på det. Jeg fikk en telefon fra Gerhard Hellskog her om dagen, faktisk. Hvor han ringte meg, og så spurte han hvem har jeg kommet til? Otto Jespersen, sa jeg. Og unnskyld, sa han. Så gikk det en time, og så sto han på døra med en blomster og konfekt. Det er hyggelig. Du klær deg ikke særlig godt, den stilen der. Fredag skrev Dagbladet at Norge stoler på Alsgaard. Tror dere at norske skiløpere har rent mel i posen? Nei! Det vi opplevde i Finland nå var en dop, fullstendig dopfri Alsgaard. Og da gikk det jo som det måtte gå. Gikk jævla dårlig. Jeg føler Alsgaard har vel mer problemer med humør enn med muskulaturen. Så hvis jeg skulle anbefale noe dop på han, så er det lykkepillen som er det beste. Ulvang og Dæhlie truer nå med å trekke seg fra gutta på tur. Thomas, er du redd for at den glade kameratgjengen kan forsvinne fra TV-skjermen? Jeg så i avisen at Bjørn Dæhlie sa at gutta på tur hadde gitt han noen av de aller vakreste øyeblikkene han hadde hatt i hele sitt liv. Altså, dette er en mann som da, han har fått to barn, han har akkurat giftet seg, han har vunnet 9 OL-gull. Men fortsatt er det vakreste å dele sovepose med en kokk fra Lom. Du tenker deg å steppe inn som turkamerat med Arne Brimmer? Altså, erstatte Dæhlie sovepåsen til kokken fra Lom? Ja. Jeg tror ikke det akkurat. Men jeg la jo merke til at Dæhlie først gikk veldig betingelsesløst ut og sa han aldri ville ha noe som helst mer med TV2 å gjøre, inklusive gutta på tur. Og så gikk det 3 dager, og så åpnet han på gløtt for tilgivelse når alt gutta på tur. For da han vært hjemme og bare gått om med kalkulatoren i mellomtiden og funnet at dette ble alt for dyrt. Hellskog-skandalen har jo vært på alle slepper. Hvordan tror dere, eller hvordan synes dere TV2 har taklet affæren? Har de gjort en god jobb? Fredrik? Skiforbundet? Jeg føler ikke... Altså, god jobb? Nå har jo min sjef, Bernander, sagt at han ville gjort det omtrent likt. Så ja, jeg synes de har gjort en god jobb. Det må jeg si. Når jeg tenker meg om, så synes jeg jo det. Skiforbudet, de var jo skikkelig vanskelig å smøre. Det var jo mye lettere med Bonovic etter det Otto-greiene. Han sa jo liksom greit nok, bare han fikk gratis sydentur og et brett med lykkepiller, så var han liksom... TV2 har jo da gått med på å betale 5 millioner kroner til skidretten som plaster på såret. Ellen, synes du skifolket tar seg vel godt betalt for tort og svin? Jeg vet ikke. Kommer det an på mange som skal dele det da? Altså, hvis alle skiløpere i Norge skal dele på det, så blir det jo ikke mange kroner på hver. Så jeg synes det må være greit. Billig.
Apropos humøret til Thomas Alsgaard, søndag så truet han en av konkurrentene med at han ville dø I neste løp. Tror du det dopingpåstandene som har brakt han helt ut av fatning? Jeg ville vært mer redd hvis den trusselen kom fra han der Bjørndalen. Noen innavelsprodukt med en børse på ryggen, det litt skummelere. Men finnene og svenskene godter seg jo nå over de norske dopingspekulasjonene. Ellen, tror du denne saken vil ødelegge for kosen ved å dra på svenskehandel? Nei, altså ingenting. Ingenting skal ødelegge kosen ved svenskehandelen. Altså, førjulstur til Arvika med liten nubbe og korv. Selv ikke sure svensker og hånleende svensker skal hindre meg I den kosen. Det sikkert og visst. Det ikke bare I Norge at journalister skaper bråk. I helgen måtte Miss World-sirkuset rømme fra opptøyene I Nigeria, som startet på grunn av en profetvits I en lokal avis. Norske Katrine Sørland mener nå at det var en miss å legge konkurransen til Nigeria. Synes dere det trist at religiøse fanatikere får ødelegge for vakre ungjenter? Det som ille her jo at der nede roper de på ulltepper, og så får de blondiner I badedrakter I stedet. Ja, Ellen, I din ungdom stilte jo du opp I badedrakt på forsiden av studentavisen. Har du... Ja, visst. Har du vært pinne opp I studier? Det sant? Jeg har det. Ja, men du verden, dette var... Tørka deg toppelig flere sammen. Nei, jeg synes ikke... Har du også senere forsøkt å dra fordeler av utseendet ditt? Du, det har jeg forsøkt I alle år I herde, og det som litt rart, og enda så god trening jeg nå burde ha, så går det tyngre og tyngre ut I hvert. Det det jeg synes litt merkelig, og litt synd. Fredrik, du har jo blitt kalt mannsjovinist fordi du luktet på Åsne Seierstad I programmet ditt. Synes du det vanskelig å forholde seg til unge kvinner I dag? Åpenbart. Nei, jeg vet ikke, altså... Nei, lille frøken. I slutt å by deg frem på den måten, så skal jeg... Nei, da. Ikke I og for seg. Det vanskelig å komme helt I mål, kan man si, men jeg føler... Men hvorfor luktet du på henne? Hvorfor jeg luktet på Åsne Seierstad? Ja. Kom rett fra Afghanistan. Kom fra Afghanistan, påstod at hun hadde vært I dusjen, så skulle jeg sjekke deg bare. Ja. Jeg følte at det var ikke så mange andre måter jeg kunne sjekke det på innenfor visse rammer. I vår gikk missegeneralen Geir Hamnes amok etter Frøken Norge-finalen, og nå altså disse opptøyene I Nigeria. Thomas, det på tide at vi legger ned missekåringene? Helt klart. Hvis man absolutt skal glane på fine damer, så kan man heller ta seg en tur på husmordagen på Tøyenbadet. Der det masse fint å se på, særlig hvis du har med deg dykkemask og snorker. Så... Londons borgermester går nå I hvert fall inn for å bare avlyse hele konkurransen. Det noen her som synes det ergerlig, nå som vi endelig har en kandidat I favorittsikte? Det jo for jævlig, fordi stakkars missene som blir drevet fra land til land som en flokk med sigøynere. Får liksom aldri fullført greiene, så nå går jo alle rundt og usikker på hvem som egentlig den peneste her, og det må jo være et helvete. For dem. Så det like greit å heller bare avlyse? Ja, kan du ikke trekke lodd da, bli ferdig med det? Opptøyene ble jo utløst da på grunn av en vits om at profeten Muhammed ville ha giftet seg med en miss hvis han levde. Otto, synes du dette for drøyt? Det må jo være grense for å komme med grove vitser også, synes jeg. Men, på en annen side så det et eller annet rart med de muslimene der nede at det å gifte seg med en lys hvit kvinne, liksom, det, da går alle helt av skaftet. Men hvis det hadde vært snakk om å voldta henne, så det ingen som hadde løftet opp et øyebryn. Det kanskje litt rart, men... Straks tilbake. Velkommen tilbake til Torsdagsklubben. Vi skal snart snakke om misfornøyde hverdamer og innbilske menn I Oslo, men først skal vi til ukens klipprunde. Ellen, du skal begynne. Skal jeg begynne, ja? Mm. Ja, jeg fant et litt klipp som jeg synes var litt rørende og minnet meg om gode gamle dager her. I min glansperiode som ordenssjef. Blitzaksjon.
Et hundretals demonstranter fra blittsmiljøet angrep med 17.30-tiden i går rådhuset i Oslo. Demonstrantene ble møtt av politiet med køller og skjold, men så klapper det hele kraftig sammen. Demonstrantene kastet snøballer på politiet. Dette er nedtur. Dette er skikkelig nedtur. Altså, ting har, etter min og Willys tid, så har ting i grunnen klappet totalt sammen i denne byen her. Altså snøballer, og så vidt jeg hørte og så på TV i går, så gikk altså demonstrantene hjem til Blitzhuset for egen maskin. Så her er det folk som har forkjent seg. Her er ikke tingene som de var i min tid. Det er helt sikkert. Fredrik, hva er det der? Jeg tenkte jeg skulle ta fatt i det. Altså, dette er jo en direktsending, og jeg tror ikke folk flest egentlig vet hva det å være i en direktsending egentlig innebærer, eller hvordan det, altså hvor vanskelig det egentlig er, da. Så jeg tenkte jeg skulle vise et klipp med vår absolutt beste direktereporter, Jon Gelius. Altså, han er NRKs beste direkter, det er jeg sikkert alle enig i. Men selv han gjør feil, da. Og i dette klippet så vil dere se at han gjør feil, men han henter seg elegant inn igjen. Ok, han har Norges største jukselapp bak seg, men ja, ta en titt på dette klippet. Var det en spesiell opptakt til denne middagen mellom de to nå i kveld? Ja, så absolutt. De sitter akkurat nå og spiser på hotellet Continental. Continental heter det. Og på veien hit. Thomas? Er det meg? Ja. Nei, jeg er bare så utrolig oppgitt over her og nå denne uken her. Fordi at nå er da Mette Marit i USA, og så har de da laget en sak nok en gang om magen til Mette Marit. Se her. Sett på magen. Og så spekulerer de da igjen i om hun er gravid. Det er bare, altså her og nå, for hundrede gang, hun er ikke gravid. Man får bare litt vomme når man slutter å røyke. Men det som er håpløst her er at her og nå, det er greit nok, det er ille, men nå har jo også utenlandsk presse begynt å interessere seg for magen til Mette Marit, og de er jo da mye, mye verre enn her og nå. Jeg har fått tak i en del der som vi kan se på. Da er det først Sverige, det er kjendisnytt-tidningen. Ai, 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 for en fleskflikke! Det er stygt. Veldig underliggende. Og så er det da Tysklands Starwoche. Kein mehr Wienerschnitzel, dein große Bolleschwein. Også helt underliggende. Og så en som jeg bare synes er skikkelig sånn plump og dum, og det er USA. American Weekly. Miss Piggy, go home! Oppløst. Otto, da er det deg. Ja, det har jo vært en pressekonferanse nå i uka som var med Kåre Valbrokk og Gerhard Helskog, der de brukte ganske mye tid på å beklage et visst TV-program, og jeg var til stede på den pressekonferansen. Vi kan jo ta en kikk. Du, Kåre, jeg lurer på, er det sant som ryktene sier at da denne saken sprakk, så låste du deg inn på toalettet på teaterkaféen og nektet å komme ut igjen? Nei, det gjorde han ikke, og det har han blitt spurt om flere ganger. Gerhard, du var jo veldig engasjert i Orderud-saken. Hva er din konklusjon når det gjelder Per og Veronikas innsats der, egentlig? Det var en hederlig hensikt bak. Det var for dårlig jobba. Ari Behn har jo gått ut og uttalt at han synes programmet ditt var helt på høyde med hans egen dokumentar fra Afghanistan. Sånt er vel hyggelig? Hvis jeg personlig får si det, at hvis han har vært så stor å si det, så takker jeg veldig for det. Jeg har hørt at TV 2 har blitt nedringt av svært gamle damer som vil ha grisete samtaler. Hvordan håndterer dere dette egentlig? Ja, jeg kommer i hvert fall til å ringe de av dem som har ringt meg. Jeg tar gitt at Gerhard vil gjøre det samme. Gerhard, du vil sikkert benytte anledningen nå til å vise det norske folk at du ikke er helt blåst i nepa. Så hva er hovedstaden i Sverige? Jeg må bare melde litt pass her. Nå kan vi nok holde på et detaljnivå som... Ja. De eldre er i tottene på hverandre. I går gikk seniorsakforkjemper Christian Vennerø ut og krevde at de eldre må ned i lønn fordi de ikke fortjener lønna si. Senter for seniorpolitikk tror Vennerøs utspill bidrar til at de eldre mobbes, og Jon Alvheim mener utspillet er fullstendig på trynet.
Ja, synes dere det på tide at gamlinger kuttes i lønn på grunn av sykdom og sommel? De fortjener jo ikke topplønn når de leverer kanskje bare halv vare, sånn som de gjør. Men på en annen side så er jeg litt redd for at det kan bli en stygg utvikling her hvis alle gamlingene går ned på lavt lønn. Så vil de danke ut lavt lønn av ungdom, for eksempel på McDonald's og andre steder. Jeg vet ikke om jeg har tid til å vente 2 timer på en Big Mac, altså. Eller få Aftenpostens morgennummer sånn tidlig på ettermiddagen en gang. Jeg leste et eller annet sted at gamle mennesker at de, har problemer med å dobbeltklikke på PC-en. Det er sant at de klarer ikke det. Jeg ser på meg, det er ingen problemer. Nei, jeg mente ikke det. De er for trege i fingeren. De er for trege, og jeg skjønner liksom at en arbeidsgiver ikke er keen på å punge ut masse penger til en arbeidstaker som ikke klarer å åpne et Word-dokument før lunsj. Jeg føler det er, altså i NRK er det mye mer det å huske brukernavn og passord, som er, det er kunsten der. Sånn at det, nå har etter hvert så har man gitt opp det at man mister jo passordet hele tiden, for ingen som greier å huske brukernavn og passord, så nå er det sånn, passord er passord. Brukernavn. Når man skriver brukernavn, så passord, så kommer du inn. Men Fredrik, du er vel glad for alle forslag som kan få andre ned på NRK-lønn? Ned og ned på NRK-lønn? Jo, altså, det er jo en rimelighet i det på en måte, hvis du tenker på at eldre får jo halv pris på veldig mye. Og da halv lønn er greit, altså halv pris, halv lønn. Honnørpris, honnørlønn, jeg synes det henger jo sammen. Ja, Ellen som panelets eldste, sympatiserer du med Alvheim? Nei, altså, jeg mener at halv lønn er å gå for kort. Skjær ned til beinet. Gjør kort prosess. Så blir pinen kortere. Men det er jo bare noen måneder siden Vennerød sto frem med Vesenlund og frontet seniorsaken. Synes dere Vennerød virker litt schizofren med dette utspillet? Han har vel bare innsett at, som alle andre, at det var litt overflødig å ha en interesseorganisasjon for furtende, sure, gamle folk på Frogner, at det trenger vi på en måte ikke. Men det var vel det. Otto, er det noen gamle du har sett deg ut? Jeg føler at du er veldig flink med gjestene, Otto. Du er flink til å få gjestene til å føle seg vel. Ja. Jeg har sittet og sett lurt på deg, hvordan du er med gjestene, men jeg merker det nå. Jeg bare sier til deg. Du føler at du får den oppmerksomheten lenger? Jeg synes du er veldig flink med gjestene. Det må jeg si. Du kan ikke si det samme om Thomas. Du... Det var veldig hyggelig ment, det der med studier i sted. Ja, det var det. Ja. Men dette kan vi jo i og for seg ta etter programmet, føler jeg. Hvis jeg synes det er tydelig du stilte meg spørsmål. Jeg gjorde det. Og det var? Har du sett deg ut noen gamle som ikke fortjener lønna sin? Jeg har blinket meg ut noen gamle. Mm. Akkurat som du går i skauen og merker et tre med rød maling, liksom. Mm. Nei, Silje, jeg har ikke det. Jeg lar de gamle være gamle. Jeg bor et par i gata mi, og så lenge de broddene sitter i isen, så får de lov å gå oppreist. Fredrik, hvor ser du for deg at du skal tilbringe dine siste ord? År? Siste ord? Siste ord skal jeg si i... først og sist dekken, har jeg tenkt. Egentlig sitte der i den samme stolen. Som programleder. Og dø der. Som gammel mann. Det har vært ideelt, da. Og rett og slett bare klore meg fast så lenge jeg kan. Så er det hensyn til seer nå, da tror jeg kanskje ikke det blir noe. Ja, det er greit hvis jeg bare får sitte i den stolen, om jeg så sitter på rekvisitten i den stolen. Det er greit, det er bare jeg får sitte der. Ellen, de eldre har jo allerede ord på seg for å være langfingret. Tror du lavere lønn kan sette fart i eldrekriminaliteten? Ja, det tror jeg. Egentlig. Jeg lurer på meg kanskje begrepet eldre ran kan få et helt nytt innhold. Det er sant. Men det jeg følger med... Det jeg følger med... Jeg leste i Aftenposten i dag. Folk er så opphengt i det med alder. At det skal være... Det står sånn aldersparenteser overalt og sånne ting, ikke sant? Og det, i dag var det en sak i Aftenposten der kjendiser får kjeft fordi de tar med barna sine for små barn på kjendispremierer. Jeg vet ikke om noen sa den, men det var i hvert fall Synnøve Svabun hadde vært der med sin 6 år gamle datter og fikk kjeft fordi at hun var ikke da gammel nok til å se Harry Potter. Ja, og sånne ting. Og det tenker jeg at, altså, jeg vet ikke om, men jeg tror at kjendisbarn tåler veldig mye mer enn andre barn, egentlig. Jeg bare merker på barna mine i hvert fall at de tåler ganske mye. De ser ganske mye. Jeg var jo, møtte jo Otto på, vi var på Hannibal, The Cannibal-premieren med ungene. Ja. Og da...
satt vi jo til i og for seg første man begynte å grine, ikke her. Men var jo tre kvarter ute i filmen eller noe sånt, så... Ja. Jeg tviholdt jo på ungen, der, jeg ville jo se ferdig, så... Ja, du, ja. Men da liksom kald, da. Det ikke bare de eldre som føler seg tråkket på. Nå Siri Kalvik i hardt vær, fordi hun ville vrake TV2s hverdamer Anita Prime og Dyveke Henkjen. Kalvik har forsøkt å holde konflikten hemmelig, men i dag sprakk glansbildet da det ble kjent at de fornærmede hverdamene saksøker hver Siri. Ellen, har Dyveke og Anita en sjanse til å vinne denne saken? Altså, nå blander ikke jeg meg så mye at det sivil sak forløpig. Altså, jeg venter stort sett med å engasjere meg til det går et kjevebein. Da er jeg på banen. NRK har jo en litt annen filosofi for utvelgelsen av værepresentatører. Fredrik, er det mindre kniving blant statsmeteorologene? Nei, det tror jeg ikke det er. Det bare foregår i det skjulte, men det er iskaldt. Det er, skal du si, ja, det er masse vondt mellom de meteorologene. Det er mange som løper inn på bakrommet. Ja, det er det. Altså. Kristi Vislefoss bare ligger med nesa skrudd ned puten og hulker. Ja, og nå er kanskje ikke Kristen så svær som han var, så da blir det vondt. Ikke sant? Det er alltid én stjerne blant dem, på en måte. Mm. Så det... Hvem er det nå om dagen? Jeg vet ikke, jeg har ikke fått helt opp med hvem det er nå, jeg. Hvem er ikke det han... Er det han der broren til Grete Weitz? Hvem det er? Er han værmelder? Jeg ser ikke så mye på NRK. Ja, Andersen. Åja, det... Er ikke det broren til Grete Weitz? Aner ikke. Sikkert. Eller bare ligner de. Jeg vet ikke. Ja. Men han er det store nå, i hvert fall. Men værdamene på TV 2 synes da det er nedverdigende å bli bedt om å melde vær om morgenen. Thomas, hadde du blitt fornærmet over et jobbtilbud fra frokost-TV? Nei, det er vel noe alle drømmer om det. Måtte stå opp klokka fire for å lukte på morgenånden til Per Ståle Lønning. Det er jo et helvete å velge, altså du skal melde dagens vær tidlig om morgenen, så da har jo ikke dagen gått ennå. Men på kvelden så melder du det været som har vært den dagen, så er det mye safere på en måte. Først en dyr fredsavtale med skidretten, og nå et søksmål fra griske værdamer som kan gå utover TV2-kassa. Otto, frykter du for julegratiale? Nei, altså mitt graciale røyker jo etter de 5 millionene i gapet på han Kjell O'Kran egentlig, så har for så vidt avskrevet det for lengst. Nytt tema. Vitenskapen vinner stadig nye innsikter. Denne uken slo forskerne fast at Oslo-menn er høyest på pæra. En ny undersøkelse om kunnskap i befolkningen viser at menn fra Oslo-området tror de kan og vet mer enn andre. Trøndere, derimot, har på landsbasis dårligst tiltro til egen viten. Jeg vet ikke helt om det er fra Oslo eller Trøndelag. Du er jo Oslo-mann. Får du ofte høre at du er høy på pæra? Det får jeg hele tiden, faktisk. Er du det? Jeg får senest bak her fra flere som tok meg imot og sa hei og sånn, og at jeg var så høy på pæra. Sa det på ekte med en gang jeg kom inn. Sminken, jøss, så høy på pæra du er. Så det får jeg høre ofte. Hvis det stemmer at trøndere er mest ydmyke i forhold til egen kunnskap, så er i hvert fall Nils Arne Eggen unntaket som bekrefter regelen. Det er helt sikkert. Oslo-menn mener jo også at de kan mer enn kvinner. Ellen, stemmer det med dine erfaringer? Nei, det er absolutt ikke. Altså, min erfaring med Oslo-menn er at de er veldig ydmyke og beskjedende og forsiktige. Jeg traff en type fra Morana som jeg synes var helt jævlig høy på pæra. Og en fra Stryn, faktisk. Så min erfaring går i helt andre retninger, altså. Ifølge Fridtjof Wilborn er kunnskapsnivået om norsk geografi skremmende dårlig. Tror dere TV 2 kan bidra til å heve nivå? Ja, vel, TV 2 har aldri vært en kanal som har bidratt til å heve IQ-nivå blant det norske folk akkurat. Skal være med tilbake igjen, du, Otto. Ja. Jeg holder døra på gløtt. Ja, jeg merker det. Ja, jeg gjør det. Så flink med gjesten nå. Vi skal runde av debatten og gå til et innslag Thomas har laget til oss. Hva har du gjort denne gangen? Denne uken så har jeg laget et skjult kamerainnslag. Jaha. Ja. I og med at det nærmer seg jul, så kledde jeg meg ut som julenisse. Og var senternisse på Store Senteret med skjult kamera. Da ser vi på det. Better watch out. Better not cry. Better not pout. I'm telling you. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh.
Hva tegnet du der da? En sånn... En bæsj? Ja. Har du tegnet en bæsj til nissen? Ja. Yes. Det var jo ikke noe fint vel. Klarer du ikke å tegne noen ting? Nei. Er du for ræva? Ha du. Har du så pen mamma du da? Ja. Mammaen din var så pen. Ja. Jeg er tante. Tante? Er tante single da? Ja. Er du det? Ja, nissen er på sjekk her. Han er ikke kjent på å bare ta en kaffe og... Nei. Eventuelt en tur opp på handicap-plassen. Nei, jeg tror ikke det. Ellers, takk. Det var det. Unnskyld, kan jeg sitte her to minutter? Skal du sitte her i to minutter? Jeg bare tar en røykebøse. Åh, deilig å få seg fem minutter. Ja. Er det noe dass her i nærheten? Nissen må alltid drite når han tar seg en røyk. Jo. En underlig nisse. Hva? Ja, det var en underlig nisse. Det er ikke så underlig det da. De fleste må jo det når du tar en røyk. Ja, må vi. Ho, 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 ho! Skal nissen synge en sang for deg? Ja. Sankta Lucia, dreit opp i lia. Nei! Sankta Lucia, dreit opp i lia. Au, sånn går det ikke, Leila. Se, her har du fått pakka, nissen. Kan du pakke opp? Er det? Ti malger og leit. Vær så god. Ja, men julen. Hva? Hvem skal få den der? Skal jeg få den? Ja. Ja, men du må røyke en selv også. Ja. Det er ganske godt, og så blir du så svimmel av det, vet du. Det er gøy, synes nissen. Vi ser her. Oi, sånn. Nå prompa nissen. Åh. Den var sur. Det er ikke bare TV 2 som tar lett på fakta for tiden. Nå viser det seg at organisasjonen Ungdom mot vold har ført opp kjendiser som medlemmer for å få mer pengestøtte. Også A- og B-gjengen føler seg utnyttet av lederen i Ungdom mot vold, som ifølge B-gjengen liker å komme i avisa, men ikke gjør en skitt. Ja, Ellen, i din tid i Oslo-politiet, merket du noe til Ungdom mot volds arbeid? Jeg tror rett og slett ikke de eksisterte i min tid. Det var ikke mye så tydelig på det i alle fall. Men nå er det at du merker ikke så mye til forebyggende arbeid, vet du. Det er det som er poenget med det. Jeg tror de gjør en fantastisk jobb, Ungdom mot vold. Jeg har ikke fått juling en eneste gang. Det må jo være fordi de er der og jobber intenst i kulissene. Men er det ikke litt urovekkende at selv de voldelige føler seg lurt av Ungdom mot vold? Ja, det er kanskje det. Men det er liksom et eller annet lukrativt, hvis du liksom finner en liksom politisk korrekt sak å kjempe for, og så bare fosse millionene inn i kassa, liksom. Det er jo en jævla grei måte å få sugerør inn i statskassa på, da. Jeg lurte om jeg skulle starte en sånn støtte- eller sånn krisesenter for mishandlede menn som har fått bank av konene sine. En slags bøllekurs for menn, hvor de lærer å slå tilbake igjen. Jeg melder meg på jeg, så det... Ja. Både AUF og Målungdommen har blitt tatt i medlemsjuks. Fredrik, hva er det med ungdomsorganisasjoner som tiltrekker seg svindlere? Nei, jeg vet ikke. Jeg har lengre tid levd med en tidligere AUF-er selv, og det ble jo veldig dyrt, merker jeg. Så jeg vet ikke hva det er et eller annet de kan som ikke vi kan. Ja. Ellen, du var jo demonstrant til din ungdom. Ble det noen tøffe basketak? Jeg gjorde ikke det, altså. Der har du fått litt feil faktum, tror jeg, du også. Jeg har jo aldri vært en demonstrant. Det er på den andre siden jeg var, kjenner du. Men du var jævlig rå på hesten. Ja, det var jeg. Ja, det husker jeg. Ja, det var jeg. Ja, det er riktig nok. Ja, ikke sant? Dominatrix, Ellen. Ja, det var jeg. Men Fredrik, hvordan fikk du utløp for frustrasjoner da du var i tenårene? Nei, nå har vi vel nettopp snakket om at jeg ikke fikk utlopp for de frustrasjonene der var i tenårene. Så jeg føler ikke at jeg egentlig har gjort det da, enda. Har knallhardt arbeid i skoleavisen og debattgrupper. Det var der du satt litt støtt. Faktisk. Jeg hadde liksom ikke noe tenår, jeg. Egentlig. Så for det.
Thomas, synes du det positivt at også B-gjengen melder seg på samfunnsdebatten? Skal du ha meg til å sitte og tulle med B-gjengen her nå? Altså, de sitter sannsynligvis og ser på. B-gjengen, jeg må si, de gjør en kjempejobb. Stå på, gutter. A-gjengen også, helt opp, alle sammen. Vi nærmer oss sluttet av programmet. Og som vanlig, Otto, har du noe på hjertet? Ja. Denne gangen så har du latt deg inspirere av Gerhard Helskog. Ja, denne uka har jo, som de fleste har fått med seg, Gerhard reist rundt og bedt om unnskyldning til alle som gidder å høre på ham. Og det har jo spredt den irriterende atmosfære av selvransakelse her i TV 2, som til og med har smittet over på meg av alle. Jeg har tatt meg selv og tenke, Otto, har det vært tilfeller der du har gått over streken i året som gikk? Svaret er nok dessverre ja. Og da får jeg være mann nok til å gå i ruta nå og be om unnskyldning en gang for alle. Aller først, kjære Nils Arne Eggen. Jeg var så heldig å kalle deg for en tvangsfora gås i bobledress. Det var ikke bare ondskapsfullt og lumpent, men også direkte misvisende, for du går jo stort sett i treningsdress. Dessuten har jeg fått en del reaksjoner fra gåsefarmere som føler seg støtt over at det lumne fjærkreet deres blir sammenlignet med en pensjonert fotballtrener. Og det beklager jeg på det sterkeste. Jeg kom også i skade for å lange ut mot det jeg kalte en hakeløs pedo fra Os. Jeg vet at dette har skapt usikkerhet og til dels amper stemning blant pedofile med liten hake der borte. Hvem er han tenker på? Vel, jeg er pedofil, men jeg har da hake. Ok, bare for å legge den debatten død en gang for alle, det var Terje Søviknes jeg tenkte på. Så kjære alle dere andre, sorry. Kjære kongefamilie, jeg har også vært urimelig mot dere. I et ivrig øyeblikk tok jeg sjansen på å slynge ut følgende om skjegget til prins Håkon. At det så ut som han hadde vært utsatt for en så trang fødsel at han dro med seg hele rammet til mora si. Men så fikk jeg en telefon fra en kompis av meg som faktisk jobber på slottet, og han sa at det der er helt feil, Otto. Rammet til Sonja sitter fortsatt der den skal. Gratulerer, får jeg vel nesten si. Og mange husker sikkert at jeg omtalte P. Ståle Lønning som et vandrende mikrofonstativ for barnemishandlere, fylliker med sørlandsdialekt og Carl I. Hagen. Og det synes jeg i grunnen var ganske presist formulert, ja. Men den største feilen jeg har begått i året som gikk, er at jeg har latt Anne Holt få slippe såpass billig unna. Vi har latt henne være justisminister, hun har fått lov å gi ut bøker, og hun har fått lov å lespe løs på det mest ufyselige uten at offentligheten har tatt affære. Allikevel så rykker hun stadig ut i mediene og suttrer over kvinnefotball og skylder på samfunnet fordi hun har så dårlig sædkvalitet at hun ikke greier å kjøre dama si på sjukka en gang. Men, det får ligge til over jul. Ha det! Var ganske ung og veldig eplekjekk og skrev TV-anmeldelser, så gjorde jeg en del tabber da, blant annet avskrev Tore Strømøy som en døgnflue. Det har jeg jo fått kjenne på etterpå, så det er noen sånne ting. Ellen, er du enig med medieforskeren som sier at Helskog kan være farlig? Nei, vet du hva? Jeg er veldig opprørt over disse angrepene på Helskog, jeg. Altså, jeg synes, tenk på altså, hvilken knalltøff hverdag en journalist har. Han har deadline, og han står på dette kravet om at det han sier skal være sant, i tillegg til alt annet, synes jeg er helt meningsløst. Ja, altså, det mener jeg helt oppriktig. Altså, her er det... Du skal tenke litt mer på journalisten som en kunstner. Og det er snakk om en jævla god historie, og du kan jo ikke bare... Og, altså, hvordan skal det ende med journalistikken da? Altså, hvis du skal begynne å kreve at ting er sant, jeg synes det er helt pillerått. Det er veldig bra, det er veldig sant. Det er veldig sant, men det er en poetisk sannhet i journalistikken, for det holder. Så er det urettferdig. Det, det er ingen som forlanger at, liksom, bildene til Picasso, det er ingen som forlanger at det skal være likhet. Disse damene han maler, de har... en arm her og en pøp ned på kneet og sånn. Det er ingen som kritiserer han av den grunn. Hvorfor skal man stille et sånt krav til TV-program når man overhovedet ikke stiller samme krav til løshalsavisene, for eksempel? Ikke sant? Ja. Jeg skjønner ikke. Jeg synes det er fryktelig urettferdig. Jeg synes det er leit at han har lagt seg flat. Han skulle bare avvist totalt
hele problemstillingen. Bare stopp på sitt, bare hold på det. Jeg fikk en telefon fra Gerhard Helskov her om dagen faktisk, hvor han ringte meg og så spurte han hvem har jeg kommet til? Otto Jespersen, sa jeg. Og unnskyld, sa han. Så gikk det en time, og så sto han på døra med en blomster og konfekt. Det er hyggelig. Du klær deg ikke særlig godt, den stilen der. Fredag skrev Dagbladet at Norge stoler på Alsgaard. Tror dere at norske skiløpere har rent mel i posen? Nei! Det vi opplevde i Finland nå var en dop, fullstendig dopfri Alsgaard. Og da gikk det jo som det måtte gå. Gikk jævla dårlig. Jeg føler Alsgaard har vel mer problemer med humør enn med muskulaturen. Så hvis jeg skulle anbefale noe dop på han, så er det lykkepillen som er det beste. Ulvang og Dæhlie truer nå med å trekke seg fra gutta på tur. Thomas, er du redd for at den glade kameratgjengen kan forsvinne fra TV-skjermen? Jeg så i avisen at Bjørn Dæhlie han sa at gutta på tur hadde gitt han noen av de aller vakreste øyeblikkene han hadde hatt i hele sitt liv. Altså, dette en mann som da, han har fått to barn, han har akkurat giftet seg, han har vunnet 9 OL-gull. Men fortsatt så er det vakreste å dele sovepose med en kokk fra Lom. Otto, kunne du tenke deg å steppe inn som turkamerat med Arne Brimmer? Altså, erstatte Dæhlie sovepose til kokken fra Lom? Ja. Jeg tror ikke det akkurat. Men jeg la jo merke til at Dæhlie først gikk veldig betingelsesløst ut og sa han aldri ville ha noe som helst mer med TV2 å gjøre, inklusive gutta på tur. Og så gikk det 3 dager, og så åpnet han på gløtt for tilgivelse når alt gutta på tur. For da han vært hjemme og bare gått om med kalkulatoren i mellomtiden og funnet at dette ble alt for dyrt. Men Helskog-skandalen har jo vært på alles lepper. Hvordan tror dere, eller hvordan synes dere TV2 har taklet affæren? Har du gjort en god jobb? Fredrik? Skiforbundet? Jeg føler ikke... Altså, god jobb? Nå har jo min sjef, Bernander, sagt at han ville gjort det omtrent likt. Så ja, jeg synes de har gjort en god jobb. Det må jeg si. Når jeg tenker meg om, så synes jeg jo det. Skiforbundet, de var jo skikkelig vanskelig å smøre. Det var jo mye lettere med Bonovic etter det Otto-greiene. Han sa jo liksom greit nok, bare han fikk gratis sydentur og et brett med lykkepiller, så var han liksom... TV2 har jo da gått med på å betale 5 millioner kroner til skidretten som plaster på såret. Ellen, synes du skifolket er, eller tar seg vel godt betalt for tort og svin? Jeg vet ikke. Det kommer an på mange som skal dele det, da. Altså, hvis alle skiløpere i Norge skal dele på det, så blir det jo ikke mange kroner på hver. Så jeg synes det må være greit. Billig. Apropos humøret til Thomas Alsgaard, søndag så truet han en av konkurrentene med at han ville dø i neste løp. Tror du det er dopingpåstandene som har brakt han helt ut av fatning? Jeg ville vært mer redd hvis den trusselen kom fra han der Bjørndalen. En innavelsprodukt med en børse på ryggen, det er litt skummelere. Men finnene og svenskene godter seg jo nå over de norske dopingspekulasjonene. Ellen, tror du denne saken vil ødelegge for kosen ved å dra på svenskehandel? Nei, altså, ingenting. Ingenting skal ødelegge kosen ved svenskehandelen. Altså, førjulstur til Arvika, med liten nubbe og korv. Selv ikke sure svensker og hånleende svensker skal hindre meg i den kosen. Det er sikkert og visst. Det er ikke bare i Norge at journalister skaper bråk. I helgen måtte Miss World-sirkuset rømme fra opptøyene i Nigeria, som startet på grunn av en profetvits i en lokal avis. Norske Katrine Sørland mener nå at det var en miss å legge konkurransen til Nigeria. Synes dere det er trist at religiøse fanatikere får ødelegge for vakre ungjenter? Det som er ille her er jo at der nede roper de på ulltepper, og så får de blondiner i badedrakt i stedet. Ja, Ellen, i din ungdom stilte jo du opp i badedrakt på forsiden av studentavisen. Har du... Hæ? Ja, visst. Har du vært pinne opp i studier? Er det sant? Ja, det. Ja, men du verden, dette var... Tøyka deg toppelig flere sammen. Nei, jeg synes...
Har du også senere forsøkt å dra fordeler av utseendet ditt? Du, det har jeg forsøkt i alle år i herdet, og det som litt rart, og enda så god trening jeg nå burde ha, så går det tyngre og tyngre ut i hvert. Det det jeg synes litt merkelig, og litt synd. Fredrik, du har jo blitt kalt mannsjovinist fordi du luktet på Åsne Seierstad i programmet ditt. Synes du det vanskelig å forholde seg til unge kvinner i dag? Åpenbart. Nei, jeg vet ikke, altså... Nei, lille frøken. I slutt å by deg fram på den måten, så skal jeg... Nei, da. Ikke i og for seg. Det vanskelig å komme helt i mål, kan man si, men jeg føler... Men hvorfor luktet du på henne? Hvorfor jeg luktet på Åsne Seierstad? Ja. Kom rett fra Afghanistan, eller? Kom fra Afghanistan, påstod at hun hadde vært i dusjen, så skulle jeg sjekke deg bare. Ja. Jeg følte at det var ikke så mange andre måter jeg kunne sjekke det på innenfor visse rammer. Det er det TV-studio vi. I vår gikk missegeneralen Geir Hamnes amok etter Frøken Norge-finalen, og nå altså disse... Til torsdagsklubben direkte fra Smuget i Oslo. Ta godt imot kveldens programleder Silje Stang. Velkommen til torsdagsklubben direkte fra Smuget i Oslo. I kveld får vi besøk av programleder Fredrik Skavlan og advokat Ellen Holagran. Først, som alltid, våre faste klubbmedlemmer. Her Thomas Gjertsen. Hei. Hei. Har du hatt en fin uke? Ja, som passer. Det har vært litt dårlig stemning på TV 2 denne uken her. Takket være Gerhard Elskog. Det var jo 5 millioner rett ut av vinduet, det. Så nå må vi ha TV 2-julebordet på McDonalds. Men det vel andre ting i denne saken her som verre enn dette. Ja, nå føler jeg liksom at vi kan stille spørsmålstegn ved alt Gerhard Helskog har gravd fram tidligere også. Så nå har liksom mitt verdensbild blitt helt skrudd det nå. For alt vi vet nå, så kan du til og med at Jan Simonsen ikke er homo også, så det... Jeg la merke til en ting etter at den dopingskandalen her kom opp nå, at rikets tilstand har endret litt på egenreklamen for programmet sitt som går her på TV 2. Det synes jeg var en veldig god idé. Tenkte vi kunne ta en titt på det. Norge ikke som du tror. Men ikke helt sånn som vi tror heller, da. Rikets tilstand her på TV 2. Vi skal ha inn vårt andre faste klubbmedlem. Her Otto Jespersen. Fint siden sist da? Åh, helt fantastisk. Bra. Det er liksom en fin periode fremover nå, men jeg har liksom begynt å sysle med litt julegaver og litt baking og litt sånne små ting. Men jeg er litt opptatt av å få frem her, bare for liksom nyansere litt bilder av meg selv, og det er jo at jeg synes det veldig gøy med julegaver til barna mine. Mm. Så jeg driver og sysler med det om dagen, og jeg pleier ikke å bruke så veldig mye penger på innhold i gavene, men jeg gjør meg veldig, veldig flid med innpakningen. For jeg synes det er så gøy å se skuffelsen i ansiktene deres når vi pakker opp. Det er jo meg, ja. Men jeg vet at TV2-skandalen har gitt litt ekstra inntrykk på deg. Den var røff. Nå har vi hatt 2 dopingskandaler på ganske kort tid. Først hørte vi på oss Bonnevik, og så hørte vi på oss Skiluta. Men for min egen del, så må jeg si, heldigvis, så gjorde jeg skikkelig research på forhånd. Så jeg slapp å gå i bare, sånn som Gerhard Helskog har gjort. Og en annen viktig forskjell mellom de to skandalene er jo at når det gjaldt Bonnevik, så var det jo overhovedet ikke prestasjonsfremmende. Det var jo helt åpenbart.
synes du om måten Gerhard Helskog har taklet denne saken på da? Nei, jeg synes jo den har vært grei. Han måtte jo ut og vifte litt med det hvite flagget. Det var ikke til å unngå, men jeg synes kanskje han har lagt seg litt vel flat. Man kan legge seg på fortauet uten at du ser så mye at rumpa hans går over på filmen en gang. Det var en greie nå. Det var i forbindelse med Nobels fredspriskonsert som skal avholdes nå 11. desember. Så var jo Helskog... Eller, der synes jeg kanskje han har vært med å strekke seg litt vel langt. Jeg skjønner jo at han vil nå et utenlandsk publikum for å virkelig legge saken død på verdensbasis. Men hvis vi ser på plakaten for Nobelkonserten her, så er det masse flotte artister med. Det er jo Anthony Hopkins er med, vi har jo Carlos Santana, vi har Willie Nelson. Og så har vi Gerhard Helskog som skal be om unnskyldning i pausen. Så det tror jeg blir et tett og fint show. Men du har jo også engasjert deg i forliket mellom kanalen og skidretten. Engasjert og engasjert. Jeg har jo i hvert fall registrert at det er ikke nok å bare punge ut med 5 millioner og tro at saken død av den grunn. Man jo nødt til å gå litt lenger, og Rikets Stillstand har jo laget en rekke helsides annonser som de skal ha i de største avisene i Norge. Vi kan se på en av de annonsene. Pissa trengt. Bare piss på meg. Vår første gjest er selveste kronprinsen av NRK. Ta godt imot Fredrik Skavlan. Velkommen. Takk. Ja, du rundet nylig 100 fredagskvelder med først og sist. Blir det 100 til? Jeg håper det. Ja. Det skal ikke stå på meg, egentlig. Det er jo en glede å få gjøre det programmet. Det er jo en fin jobb. Og sånn, i morgen har vi Tom Jones. Oh. Det er jo gøy. Det er fin jobb, det. Altså, jeg er fornøyd med det. Ja, det. Ellers så har du akkurat kommet ut med boken 100 ting å gjøre før du dør. Ja. Den har jo blitt godt mottatt, og vel allerede solgt i 12 000 eksemplarer. Det må jo være stas. Ja, kan jeg holde den opp? Gjerne. Det er lov det her. Ja. Du må holde den litt høyere, ellers så ser man den ikke. Sånn, ja. Sånn ser den ut. 12 000 er jo, det høres jo mye ut, egentlig. Det gjør det. Jeg føler at, jeg regner på det, vi hadde 1,2 millioner seere på først og sist her for en uke siden. Det er altså, 12 000 er da 1%. Av de som vågte å kjøpe boken. Jeg opplever det ikke som en rungende tillitserklæring, men... Du har ikke vist den frem i programmet ditt? Nei, jeg har ikke fått lov. Prøv det. Så det... Vi ser det bare går rett og slett med igjen. 100 ting å gjøre før du dør. Jeg tenkte jeg skulle gi den til bestemoren min på 90 til jul, jeg. Bare for å stresse henne litt. Ja, stresse henne skikkelig. Skal du på en signeringsturné nå for jul, da? Jeg skal på signeringsturné. Det er Trondheim, Bergen, Strømmen Storsenter. Ja, jeg skal det. Jeg må det. Har du planlagt noe da? For Jon Almås reiser eller promoterer boka sin med et vaske- og strykershow. Har du noen PR-stunt på gang? Vaske- og strykershow, tenkte jeg. Egentlig. Men ja, Jon Almås sin bok handler jo faktisk om det å vaske og stryke da. Ja, men jeg føler jo på en måte at altså, vaske- og strykershow funker uansett hvis det er bra, altså et bra vaske- og strykershow, synes jeg. Det tror jeg går greit. Ja, det er forleggeren som legger opp alt dette her, da. Men jeg tror det blir greit. Okay. Noe helt annet. Forrige program så var jo Espen Ekpo på besøk, og da benyttet han anledningen til å ja, mer enn ymte om at du har ligget med bare 5 kvinner. Hvordan reagerte du på det utspillet? Så han sa tallet? Han sa tallet, ja. Nei, altså, det synes jeg er vanskelig å kommentere, da, men jeg opplever på en måte selv da, at, jeg vet ikke, dette er en sånn følelse jeg har da, som jeg har hatt lenge nå, det at jeg alltid representerer NRK, egentlig i et hvert henseende da. Også de 5 gangene, hvis du skjønner. Og at, og da, ja, jeg vil gjerne at NRK skal kunne stå inne for det jeg leverer.
Så det... Jeg tror ikke P4 hadde vært så veldig fornøyd hvis de fikk vite at du har ligget med over 100 heller, Silje. Så det er ikke så... Men Fredrik, du har jo også vært singel i perioder. Har du aldri latt deg friste av et kvinnelig bekjennskap til en lettsindig stund? Ja, men det er jo ikke det å være singel, da. For meg så er singel singel alene. Det er jo ensom. Sølibat? Ja, det er singel for meg. Så da har jeg vært singel. Akkurat. På en måte, i de periodene. Ja vel. Så det har jeg valgt, da. Men du har jo ikke alltid vært like medievant som i dag. Vi skal få se en ung Fredrik Skavlan debutere i ungdomsprogrammet Diskoteket. Der de snakker om råkjøring, og dette er på NRK. Du hadde han oppe der. Vær så god. Jeg tror man egentlig må prøve alt mulig, liksom. Mest mulig. Det man kan ha råd til. Men jeg tror egentlig at ungdom har et nærmere forhold til lappen sin og til penger enn de har til døden og invaliditet. Så jeg tror kanskje at noe som også har vist seg, at det hjelper med veikontroller, det hjelper med når politiet settes inn. Jeg tror lensmenn burde settes inn, som kjenner lokalmiljøet og så videre. Jeg tror. Invaliditet. Du har ikke tro på at lensmenn bør settes inn. Ja, lensmenn, eventuelt bifogd, et eller annet sånt. Men lensmenn må inn her. Lensmenn må inn. Men du så jo veldig alvorlig ut. Var du nervøs her? Nei, jeg husker ikke. Jeg tror ikke jeg var så nervøs, egentlig. Jeg tror det var først og fremst det at jeg hadde en sånn idé om at det var bra å være sur. Hvis du er sur på TV, så det er sur er troverdighet, ikke sant? Altså, det var redd for å være blid, da. Du har fått beskjed om å være sur av ledelse i NRK. Ja, det er den første beskjeden du får når du kommer inn døra. Vær sur, da tror folk på deg. Jeg fikk beskjed om å være sint, men jeg kan være. Vi må få inn vår siste gjest. Hun kommer rett fra Advokatforeningens årlige styremiddag på Continental. Ta godt imot Ellen Hola Grandnes. Hei, Ellen. Hei. Velkommen tilbake. Takk. Ja, fikk dere noe godt å spise til middag da? Nå er jo advokater veldig opptatt av å være ansvarlig og nøkterne mennesker, og vi fikk noe godt å spise. Vi delte et par pizzaer, Grandiosa, og litt lagerøl. Så når jeg ravet når jeg kom inn her, så var det helt tilfeldig. Ja. Vi skal ha McFeast-meny med liten drikke, så... Ja, men da blir det hele aften. Ja, det blir veldig hyggelig. Men dere kjendisadvokater har jo ikke akkurat ord for det, på dere for å spytte i glasset. Var det noen skandaler under oppseiling da det gikk? Det var et par små tilløp til situasjoner som jeg tror kan ha utviklet seg heldig. Men jeg har jo ikke full oversikt i og med at jeg sitter her. Men jeg regner meg for det. Hvilke situasjoner snakker vi om? Altså, nå har jeg også taushetsplikt, så jeg kan ikke legge ut om dette. Det ville være veldig illojalt. Men det var lovende ting på gang. Det er alt jeg kan si. Det er første gjesten som har kommet rett fra julebord og på TV. Det har vi aldri hatt før. Jeg ble litt nervøs da du kom her. Men altså, hun gjør hva som helst for å komme på TV. Altså, eller jeg husker da jeg jobbet i avis i hvert fall, så skulle jeg en gang intervjue Ellen for Dagblad. Og da kunne hun egentlig ikke, da. Hun hadde en veldig sånn full dag. Så det gikk dessverre ikke, men hun ordnet det til, da, sånn at jeg fikk et intervju klokken 05.30 om morgenen. I Roma. Og da husker jeg at da tenkte jeg at det er enten så har hun en veldig underlig døgnrytme, eller så er hun jævlig PR-kott. Jeg ordner deg 05.30. Det var veldig hyggelig, da. Det var kjempehyggelig. Ja, hvilke av de to er det? Du skal borre litt på det. Hun er småfull, du må ikke plage henne. Hva mente hun da? Hva sa du? Snål døgnrytme eller PR-kåt? Ingen av delene. Kombinasjon? Ja. Men du var jo tidligere sjef for ordenspolitiet. Nå er du forsvarsadvokat. Blir du aldri lei av kjeltringer? Nei. Kjeltringer er ikke lett å bli lei av. Det er atskillig lettere å bli lei av streitefolk, for å være helt ærlig. Kjeltringer spenner jo over ganske stort spekter. Så jeg blir aldri lei av kjeltringer. Hva er det som er så fascinerende ved kjeltringer? De spenner over et stort spekter. Sa du det?
prøver subtilt som vanlig å få meg til å gå videre, eller? Nei, jeg bare refererer det hun sier, ja. Og du spenner ikke over et så stort spekter, men... Da har vi alle på plass, så vi kan sette i gang med diskusjonen. Tidenes medieskandale ryster landet. Denne uken måtte TV2s sluggerjournalist Gerhard Helskog besøke uthengt OL-lege med blomster etter at dopingpåstander i rikets tilstand gjorde uopprettelig skade mot norsk skiidrett. En sønderknust Thomas Alsgaard sier han ikke tilgir TV2, og forsker Ragnhild Mølster mener Helskog kan være farlig. Ja, Fredrik, har det vært høy stemning i NRK etter TV2s svarte dag? Nei, det har det ikke vært. Det er ikke skadefryd. Det føler jeg ikke er... Det er ikke NRKs stil. Det er fremme der. At vi drakk champagne den torsdagen var egentlig en tilfeldighet mer. Jeg skal ikke slå dere så jævlig på brystet. Jeg har hørt at Anne Grosvold jobber med et lignende program nå. Så det skal handle om doping blant de virkelig gamle gutta. Arbeidstitelen Hallis Jallis og narkokupperen. Cola-kupperen. Fredrik, du har jo nærmere 20 års fartstid som journalist. Hva er den verste tabben du har gjort? Nei, jeg vet ikke. I ettertid så kan jeg i og for seg si at... Altså, Opptøyen i Nigeria. Thomas, er det på tide at vi legger ned missekåringene? Helt klart. Hvis man absolutt skal glane på fine damer, så kan man heller ta seg en tur på husmordagen på Tøyenbadet. Der er det masse fint å se på, særlig hvis du har med deg dykkemask og snorker. Så... Londons borgermester går nå i hvert fall inn for å bare avlyse hele konkurransen. Er det noen her som synes det er ergerlig, nå som vi endelig har en kandidat i favorittsikte? Det er jo for jævlig for de stakkars missene som blir drevet fra land til land som en flokk med sigøynere. For liksom aldri fullført greiene, så nå går jo alle rundt og er usikre på hvem som egentlig er den peneste her, og det må jo være et helvete. For dem. Så er det like greit å heller bare avlyse? Ja, kan du ikke trekke lodd da, bli ferdig med det? Opptøyene ble jo utløst da på grunn av en vits om at profeten Muhammed ville ha giftet seg med en miss hvis han levde. Otto, synes du dette er for drøyt? Det må jo være grense for å komme med grove vitser også, synes jeg. Men, på en annen side så er det et eller annet rart med de muslimene der nede at det å gifte seg med en lys hvit kvinne, liksom, da går alle helt av skaftet. Men hvis det hadde vært snakk om å voldta henne, så er det ingen som hadde løftet opp et øyeblikk. Det er kanskje litt rart, men... Straks tilbake. Velkommen tilbake til Torsdagsklubben. Vi skal snart snakke om misfornøyde værdamer og innbilske menn i Oslo, men først skal vi til ukens klipprunde. Ellen, du skal begynne. Skal jeg begynne, ja? Mm. Ja, jeg fant et klipp som jeg synes var litt rørende og minnet meg om gode gamle dager her. I min glansperiode som ordenssjef. Blitzaksjon. Et hundretals demonstranter fra Blitz-miljøet angrep med 17.30-tiden i går rådhuset i Oslo. Demonstrantene ble møtt av politiet med køller og skjold, men så klapper det hele kraftig sammen. Demonstrantene kastet snøballer på politiet. Dette er nedtur. Dette er skikkelig nedtur. Altså, ting har, etter min og Lillis tid, så har ting i grunnen klappet totalt sammen i denne byen her. Altså snøballer, og så vidt jeg hørte og så på TV i går, så gikk altså demonstrantene hjem til Blitzhuset for egen maskin. Så her er det folk som har forkjent seg. Her er ikke tingene som de var i min tid, det er helt sikkert. Fredrik, hva er det der? Jeg tenkte jeg skulle ta fatt i det. Altså, dette er jo en direktsending, og jeg tror ikke folk flest egentlig vet hva det å være i en direktsending egentlig innebærer, eller hvordan det, altså hvor vanskelig det egentlig er, da. Så jeg tenkte jeg skulle vise et klipp med vår absolutt beste direktereporter, Jon Gelius. Altså, han er NRKs beste direkter, det er jeg sikkert alle enig i. Men selv han gjør feil, da. Og i dette klippet så vil dere se at han gjør feil, men han henter seg elegant inn igjen. Ok, han har Norges største jukselapp bak seg, men ja, ta en titt på dette klippet. Var det en spesiell opptakt til denne middagen mellom de to nå i kveld?
Ja, så absolutt. De sitter akkurat nå og spiser på hotell Continental. Continental heter det. Og på veien hit. Thomas? Er det meg? Ja. Nei, jeg er bare så utrolig oppgitt over her og nå denne uken her. Fordi at nå er da Mette Marit i USA, og så har de da laget en sak nok en gang om magen til Mette Marit. Se her. Sett på magen. Og så spekulerer de da igjen i om hun er gravid. Det er bare, altså her og nå, for hundrede gang, hun er ikke gravid. Man får bare litt vomm når man slutter å røyke. Men det som er håpløst her er at her og nå, det er greit nok, det er ille, men nå har jo også utenlandsk presse begynt å interessere seg for magen til Mette Marit, og de er jo da mye, mye verre enn her og nå. Jeg har fått tak i en del der som vi kan se på. Da er det først Sverige, det er kjendisnytt-tidningen. Ai, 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 for en fleskflikke! Det er stig. Veldig underligere. Og så er det da Tysklands Starwoche. Kein mehr Wienerschnitzel, dein große Bolleschwein. Også helt underlandet. Og så en som jeg bare synes er skikkelig sånn plump og dum, og det er USA, American Weekly. Miss Piggy, go home. Oppløst. Otto, da er det deg. Ja, det har jo vært en pressekonferanse nå i uka som var med Kåre Vallebrokk og Gerhard Helskog. Der de brukte ganske mye tid på å beklage et visst TV-program, og jeg var til stede på den pressekonferansen. Vi kan jo ta en kikk. Du, Kåre, jeg lurer på, er det sant som ryktene sier at da denne saken sprakk, så låste du deg inn på toalettet på teaterkaféen og nektet å komme ut igjen? Nei, det gjorde han ikke, og det har han blitt spurt om flere ganger. Han... Gerhard, du var jo veldig engasjert i Orderud-saken. Hva er din konklusjon når det gjelder Per og Veronikas innsats der, egentlig? Det var en hederlig hensikt bak. Det var for dårlig jobba. Ari Behn har jo gått ut og uttalt at han synes programmet ditt var helt på høyde med hans egen dokumentar fra Afghanistan. Sånt er vel hyggelig. Hvis jeg personlig får si det, at hvis han har vært så stor å si det, så takker jeg veldig for det. Jeg har hørt at TV 2 har blitt nedringt av svært gamle damer som vil ha grisete samtaler. Hvordan håndterer dere dette egentlig? Ja, jeg kommer i hvert fall til å ringe de av dem som har ringt meg. Gerhard vil gjøre det samme. Gerhard, du vil sikkert benytte anledningen nå til å vise det norske folk at du ikke er helt blåst i nepa. Så hva er hovedstaden i Sverige? Jeg må bare melde litt pass her. Nå kommer vi nok opp på et detaljnivå som Eldre er i tottene på hverandre. I går gikk seniorsakforkjemper Christian Vennerø ut og krevde at de eldre må ned i lønn fordi de ikke fortjener lønna si. Senter for seniorpolitikk tror Vennerøs utspill bidrar til at de eldre mobbes, og Jon Alvheim mener utspillet er fullstendig på trynet. Ja, synes dere det er på tide at gamlinger kuttes i lønn på grunn av sykdom og sommel? De fortjener jo ikke topplønn når de leverer kanskje bare halv vare, sånn som de gjør. Men på en annen side så er jeg litt redd for at det kan bli en stygg utvikling her. Hvis alle gamlingene går ned på lavt lønn, så vil de danke ut lavt lønn av ungdom, for eksempel på McDonald's og andre steder. Jeg vet ikke om jeg har tid til å vente 2 timer på en Big Mac, altså. Eller få Aftenpostens morgennummer sånn tidlig på ettermiddagen en gang. Jeg leste et eller annet sted at gamle mennesker at de har problemer med å dobbeltklikke på PC-en. Det er sant at de klarer ikke det. Jeg ser på meg, jeg har ikke problemer. Nei, jeg mente ikke deg, men de er for trege i fingeren. De er for trege, og jeg skjønner liksom at en arbeidsgiver ikke er keen på å punge ut masse penger til en arbeidstaker som ikke klarer å åpne et Word-dokument før lunsj. Det... Jeg føler det er, altså i NRK er det mye mer det å huske brukernavn og passord. Som er, det er kunsten der, sånn at det... Nå har etter hvert så har man gitt opp det at man mister jo passordet hele tiden. Ingen som greier å huske brukernavn og passord, så nå er det sånn, passord er passord. Brukernavn. Man skriver brukernavn, så passord, så kommer du inn. Men Fredrik, du er vel glad for alle forslag som kan få andre ned på NRK-lønn? Ned og ned på NRK-lønn? Jo, jeg føler... Altså, det er jo en rimelighet i det på en måte, hvis du tenker på at eldre får jo halv pris på veldig mye. Og da halv lønn er greit, altså halv pris, halv lønn.
honnørpris, honnørlønn. Jeg synes det henger jo sammen. Ja, Ellen, som panelets eldste, sympatiserer du med Alvheim? Nei, altså, jeg mener at halv lønn er å gå for kort. Skjær ned til beinet. Gjør kort prosess. Så blir pinen kortere. Men det er jo bare noen måneder siden Vennerø sto frem med Wesenlund og frontet seniorsaken. Synes dere Vennerø virker litt schizofren med dette utspillet? Han har vel bare innsett at, som alle andre, at det var litt overflødig å ha en interesseorganisasjon for furtende, sure, gamle folk på Frogner. At det trenger vi på en måte ikke. Men det var vel det. Otto, er det noen gamle du har sett deg ut? Jeg føler at du er veldig flink med gjestene, Otto. Du er flink til å få gjestene til å føle seg vel. Jeg merker det. Jeg har sittet og sett lurt på deg, hvordan du er med gjestene, men jeg merker det nå. Jeg bare sier til deg. Du føler at du får den oppmerksomheten lenger? Jeg synes du er veldig flink med gjestene. Det må jeg si. Jeg kan ikke si det samme om Thomas. Du! Det var veldig hyggelig ment, det der med studier i sted. Ja, det var det. Ja. Men dette kan vi jo i og for seg ta etter programmet, føler jeg. Hvis jeg synes det er tydelig du stilte meg spørsmål. Jeg gjorde det. Og det var? Har du sett deg ut noen gamle som ikke fortjener lønna si? Jeg blinket meg ut noen gamle. Mm. Akkurat som du går i skauen og merker et tre med rød maling, liksom. Mm. Nei, Silje, jeg har ikke det. Jeg lar de gamle være gamle. Jeg bor et par i gata mi, og så lenge de broddene sitter i isen, så får de lov å gå oppreist. Fredrik, hvor ser du for deg at du skal tilbringe dine siste ord? År? Siste ord? Siste ord skal jeg si i... jeg, først og sist dekken, har jeg tenkt. Egentlig sitte der i den samme stolen. Som programleder? Og dø der. Som gammel mann. Det har vært ideelt, da. Og rett og slett bare klore meg fast så lenge jeg kan. Så er det hensyn til seer nå, da tror jeg kanskje ikke det blir noe. Ja, det er greit hvis jeg bare får sitte i den stolen, om jeg så sitter på rekvisitten i den stolen. Det er greit, det er bare jeg får sitte der. Ellen, de eldre har jo allerede ord på seg for å være langfingret. Tror du lavere lønn kan sette fart i eldrekriminaliteten? Ja, det tror jeg. Egentlig. Jeg lurer på meg kanskje begrepet eldre ran kan få et helt nytt innhold. Det er sånn. Men det jeg føler med... Det jeg føler med... Jeg leste i Aftenposten i dag. Folk er så opphengte der med latter... Nei, med latter, med alder. At det skal være... det står sånn aldersparenteser overalt og sånne ting, ikke sant? Og det, i dag var det en sak i Aftenposten der kjendiser får kjeft fordi de tar med barna sine for små barn på kjendispremierer. Jeg vet ikke om noen sa det, men det var i hvert fall Synnøve Svabun hadde vært der med sin 6 år gamle datter og fikk kjeft fordi at hun var ikke da gammel nok til å se Harry Potter. Ja, og sånne ting. Og det tenker jeg at, altså, jeg vet ikke om, men jeg tror at kjendisbarn tåler veldig mye mer enn andre barn, egentlig. Jeg bare merker på barna mine i hvert fall at de tåler ganske mye. De ser ganske mye. Jeg var jo, møtte jo Otto på, vi var på Hannibal, The Cannibal-premieren med ungene. Ja. Og da satt vi jo til, i og for seg, første man begynte å grine, ikke jeg? Men det var jo tre kvarter ute i filmen eller noe sånt, så... Ja. Jeg tviholdt jo på ungene, der, jeg ville jo se ferdig, så... Ja, du, ja. Men det er liksom kald, da. Det er ikke bare de eldre som føler seg tråkket på. Nå er Siri Kalvik i hardt vær fordi hun ville vrake TV2s hverdamer Anita Prime og Dyveke Henkjen. Kalvik har forsøkt å holde konflikten hemmelig, men i dag sprakk glansbildet da det ble kjent at de fornærmede hverdamene saksøker hver Siri. Ellen, har Dyveke og Anita en sjanse til å vinne denne saken? Altså, nå blander ikke jeg meg så mye at det er sivil sak forløpig. Altså, jeg venter stort sett med å engasjere meg til det går et kjevebein. Da er jeg på banen. NRK har jo en litt annen filosofi for utvelgelsen av værepresentatører. Fredrik, er det mindre kniving blant statsmeteorologene? Nei, det tror jeg ikke det er. Det bare foregår i det skjulte, men det er iskaldt. Det er, skal du si, ja, det er masse vondt mellom de meteorologene. Det er mange som løper inn på bakrommet og ja, det er det, altså. Kristi Vislefoss bare ligger med nesa skrudd ned puten og hulker. Ja, nå er kanskje ikke Kristen så svær som han var, så da blir det vondt. Ikke sant? Det er alltid én stjerne blant dem, på en måte. Mm. Så det... Hvem er det nå om dagen? Jeg vet ikke, jeg har ikke fått helt opp med hvem det er nå, jeg.
Hvem er ikke det han... Er det han der broren til Grete Weitz? Hvem det er? Er han værmelder? Jeg ser ikke så mye på NRK. Jo, Jan Andersen. Nei, det... Er ikke det broren til Grete Weitz? Aner ikke. Sikkert. Eller bare ligner de. Jeg vet ikke. Men han er det store nå, i hvert fall. Men værdamene på TV 2 synes da det er nedverdigende å bli bedt om å melde vær om morgenen. Thomas, hadde du blitt fornærmet over et jobbtilbud fra frokost-TV? Nei, det vel noe alle drømmer om det. Måtte stå opp klokka 4 for å lukte på morgenånden til Per Ståle Lønning. Det er jo et helvete å velge... Altså, du skal melde dagens vær tidlig om morgenen, så da har jo ikke dagen gått enda. Men på kvelden, så du melder det været som har vært den dagen, så er det mye safere på en måte. Først en dyr fredsavtale med skidretten, og nå et søksmål fra griske værdamer som kan gå utover TV2-kassa. Otto, frykter du for julegratialet? Nei, altså, mitt gratiale røyker jo etter de 5 millionene i gapet på han Kjell O'Kran, egentlig, så har for så vidt avskrevet det for lengst. Nytt tema. Vitenskapen vinner stadig nye innsikter. Denne uken slo forskerne fast at Oslo-menn er høyest på pæra. En ny undersøkelse om kunnskap i befolkningen viser at menn fra Oslo-området tror de kan og vet mer enn andre. Trøndere, derimot, har på landsbasis dårligst tiltro til egen viten. Jeg vet ikke helt om det fra Oslo eller Trøndelag her. Du jo Oslo-mann. Får du ofte høre at du høy på pæra? Det får jeg hele tiden, faktisk. Er du det? Jeg får senest bak her fra flere som tok meg imot og sa hei og sånn, og at jeg var så høy på pæra. Sa det på ekte med en gang jeg kom inn. Sminken, jeg så høy på pæra du er. Så det får jeg høre ofte. Hvis det stemmer at trøndere er mest ydmyke i forhold til egen kunnskap, så er i hvert fall Nils Arne Eggen unntaket som bekrefter regelen. Det er helt sikkert. Oslo-menn mener jo også at de kan mer enn kvinner. Ellen, stemmer det med dine erfaringer? Nei, det er absolutt ikke. Altså, jeg, mine...